Kan bilder som dyrevernsaksjonister tar ulovlig på norske gårder brukes som bevis i straffesaker? Denne uken står et par i 40-50-årene tiltalt i Sogn og Fjordane tingrett for dårlig stell av griser. Saken bygger bl.a. på bilder som aksjonister tok på gården i 2018. Det er jo et faktum at mye av den kriminaliteten som skjer mot dyr, er vanskelig å oppdage. Så det er jo et tankekors at dette ville ikke blitt oppdaget foruten denne ulovlige aksjonen.